Mitt navn Hanne Winge Kvarenes. Til daglig jobber jeg som overlege ved Nordlandssykehuset i Bodø. Både medisinen og pasientene er blitt mye mer sammensatte og komplekse. Vi er veldig mange flere som samhandler om pasientene, og det er mye vanskeligere og mer utfordrende å holde oversikt. En pasient flyttes mellom sykehus og mellom avdelinger ofte, og det er mange forskjellige yrkesgrupper involvert. Noe av problemet har vært at hver gang en pasient flytter fra et sted til et annet, så mister vi masse informasjon, og det er pasientfarlig. Når vi i Nord skal innføre en journal som er felles for alle, innebærer det at alle har tilgang til den samme informasjonen. Det betyr at det blir lettere for oss å holde oversikt. Alle leser den samme journalen, og den følger et kronologisk forløp som alle kan se, uansett om pasienten først var innlagt i Stokmarknes og så ble flyttet til Bodø og deretter videre til Tromsø. Dette gjelder både for Arena-journalen og for det nye elektroniske kurvesystemet. Dataene følger pasienten gjennom hele pasientforløpet. Det er pasientsikkert. Kvaliteten i pasientbehandlinga vil påvirkes veldig i den forstand at alt blir dokumentert og alt blir logga. Det er helt klart hvem som har gjort hva, og det er helt tydelig å se hva som har skjedd. Systemet hjelper oss til å gjøre ting på rette måten, men det krever jo også noe av oss. Det blir mindre rom for personlige måter å uttrykke seg på, og dokumentasjonen blir forhåpentligvis mye mer i tråd med god praksis og det vi mener er god medisin. Og bare det i seg selv er jo et svært pasientsikkerhetsaspekt.